Hei, og velkommen til Syrommet mitt. Jeg heter Nina, og dette er serien min, Nina Syrom. I dag skal jeg gjøre noe som jeg ikke pleier å gjøre. Jeg har nemlig fått tilsendt en gave i posten, og den skal jeg vise dere her. Dette er et mønstertegningssystem som heter Lutherlå, eller Det gyldne snitt. Og jeg har egentlig sett på dette i, jeg vet ikke, kanskje en 10 års tid. Jeg har sett litt sånn, det har ikke vært så mye om det. Jeg har søkt YouTube og litt rundt omkring. Jeg var på en sånn stitching and knitting show i England for en 5-6 års tid siden. Da var det noen som hadde presentasjon av systemet, men da var det fullt, så jeg kom ikke med. Så jeg har vært så heldig at de faktisk har sendt meg et komplett sett, og de har sendt meg linealer. Så jeg skal pakke opp nå, og så er jeg spent på hva som er inni. Her er brosjyrene som gjerne følger med. Det er altså en sånn testvest, har jeg funnet ut, som du gjerne skal lage for å teste inn størrelsen din i forhold til mønstrene. Og så følger det også med en bluse og en shorts, litt innpakningspapir. Oi, her er nok selve systemet. Ja, her er papir. Så er det spennende til slutt. Og linealene. Her er hoftekurven. Og så er det lineal for, ja, halsåpninger, ermehull og andre litt mindre buer. Det er solid og god. Oi, det er knapphull også i den ene linealen. Ja, det kan være greit for avmerking. Den er litt morsom. Ja, og her på baksiden så er det faktisk full instruksjon for hvordan en kan bruke linealene. Den er grei, da skal jeg i hvert fall ta vare på denne. Og ermeåpninger og ermetopper og innsidelår, skjørt, utsidelår, skrittbuer. Ok, men nå må vi se på mønstrene. Et ekstra supplement. De gir ut 4 ganger i året, sånne ekstra hefter. Ok, da skal jeg se på det. Ja, det må jeg se på etterpå. Men det var jo gøy. Og her er boksen. Det er utgitt på mange språk, men jeg regner med jeg har fått det på engelsk. Jeg har egentlig ikke sett dette i Norge før, nemlig. Og her står det hvordan du tar mål og tegner opp. Det skal være ganske greit, men det gjenstår jo egentlig å se. Så her er boken. Jeg følger med en DVD. Den regner jeg med jeg har sett på YouTube, for der ligger også den filmen. Og så følger det altså med lineal, for jeg tror det går an å kjøpe dette settet uten de plastlinealene. Så den linealen følger med i papp til, hvis en kjøper bare selve mønstersettet. Her er altså dette veldig spesielle målebåndet. Jeg er litt spent hvordan det kjennes ut. Selve målebåndet er som et vanlig målebånd, men her i enden så er det festet en hard plastbit,
med mål og masse hull. Og det skal da være der hvor vi stikker inn disse her små stiftene når vi etterpå skal tegne mønsteret. Den er grei. Nå skal jeg rulle den fint sammen igjen. Så følger det med en tusj til å tegne med. Jeg vet ikke om det er mest praktisk. Jeg liker å tegne med blyant, men det er klart hvis jeg skal lage noen video, så er det jo veldig greit med tusj. Og så 2 stifter. Ja, det er jo lurt. Og en teip, for det trenger vi jo når vi skal teipe ned mønstrene våre etterpå. Så alt du trenger for å komme i gang, egentlig. Og så er det selve boken. En liten introduksjon, hvordan du tar mål, hvordan du bruker systemet, tegner av mønstret på vesten, og forbinder linjene, og legger på sømmene og klipper ut, og hvordan det er bygget opp i forhold til forholdstall i kroppen. Så her, faktisk en liten syskole. Lommer og sett i ermer, krager, armeslisser, strikkete plagg. Oi, her begynner mønstrene. Det er altså 280 mønstre skal det være inni her. Og alle er nedskalert til de små gule mønsterdelene dere ser. Så hvert mønster har på baksiden sitt tilhørende mønsterark. Det var en fin cape forresten. Det var en fin kjole også. Ja, de var veldig fine. Ja, det var litt morsomt. Dette var veldig fine mønstre. Men det gjenstår jo å se. Oi, det var noen fine herreklær også. Rett og slett masse mønstre i denne boken. Oi, de var fine, de. Men de gjenstår jo egentlig å se om dette funker. For konseptet skal være at du tar brystmålet ditt og hoftemålet ditt og tegner opp mønsteret i forhold til disse angitte små figurene, så det blir oppskalert. Og så får du da et mønster som skal passe veldig mye nærmere enn om du kjøper vanlige kommersielle mønstre. Jeg føler at her må dette prøves. Jeg tror jeg skal ta og sy opp noen plagg før jeg legger ut denne unboxing-videoen, sånn at jeg kan vise hvordan dette har gått. Så jeg tror jeg gjør det aller først. Så det kommer til å gå en stund, dere kommer til å se et klipp, og så kommer jeg tilbake med informasjon om hvordan jeg synes dette gikk. Før jeg fortsetter filmen hvor jeg viser hvordan jeg tegner vesten og syr den for å sjekke målene mine, så vil jeg bare si det at etter jeg har tegnet den vesten som er forslaget som du begynner med, og det er rett og slett sånn at du får sjekket inn målene dine i forhold til målene i Lutherlo, hvor jeg for øvrig fant ut at rygglengden min er 2 cm kortere enn normalen, noe som egentlig er litt rart, fordi at jeg er 1,80 høy, så jeg har alltid trodd at jeg var lang i ryggen, men da skjønner jeg jo også litt hvorfor ikke ting alltid passer. Etter jeg laget den vesten, så laget jeg den blusen som er i den brosjyren, og jeg må si det, jeg har
aldri gjort så få endringer på et plagg, og den sitter altså helt strøkent. Så tenkte jeg må jo prøve dette på mannen nå, så det var en t-skjorte inni her. Jeg skal lime inn bilde av den i hjørnet. Og da tenkte jeg at den lager jeg uten noen endringer. Og han var enig. Så jeg tegnet ut den etter hans mål, og gjorde absolutt ingen endringer. Og han tok den på, og den sitter kjempebra. Dere vil se det at den hvis du ser det, så det noen rynker akkurat opp under armen, for den blitt litt høy under armen til han. Men det jo fordi at han drar mye akkurat over overarmen og under her. Så på neste plagg så skal jeg ta og senke ermet litt grann, og så utvide ermet sånn at det blir litt grann lenger ned. Men jeg skikkelig imponert over hvor bra det ble. Deretter så har jeg altså sydd meg et skjørt etter det mønsteret som jeg viser her, og det også ble virkelig, virkelig bra. Jeg altså så overrasket. Og hva mer har jeg gjort? Jeg har altså tegnet ut en skjorte til mannen. Den var riktig nok for stretchstoff, men den også ble veldig bra om jeg hadde sydd den i stretchstoff. Jeg har bare sydd den opp i lerret. Så jeg må gi han litt grann bevegelsesrom i den, men det jo fordi at han ikke ønsker en sånn slimfit skjorte i lerret. Og så har jeg tegnet ut bukse til meg selv. Den har ikke jeg fått sydd opp enda, men det kommer altså. Så her tror jeg faktisk det at jeg har lyst til å begynne å lage sykurs på disse forskjellige plaggene nå i løpet av, det må jo rett og slett bli om ikke så veldig lenge, for dette her var altså så morsomt. Det helt utrolig. Dette systemet altså funnet opp av en dame i 1935, og jeg har funnet noen Facebook-grupper og sånn, og jeg ser jo det at det globalt. Folk bruker det i hele verden, men jeg skjønner ikke at ikke det har spredd seg mer enn det har. Du tar som sagt 2 mål, hoftemål og brystmålet, og ut fra det så passerer du det på uttegningen og oppskaleringen av disse mønstre. Veldig morsomt. Men greit, nå skal jeg gå tilbake til den opprinnelige filmen, der hvor jeg viser hvordan dere tegner ut mønsteret til vesten, og hvordan den tilpasses. Så jeg har faktisk tenkt å vise hele det her. Så da går vi tilbake, da klipper jeg meg tilbake igjen. Sånn. Da velger jeg å begynne med å tegne den vesten, det jo det som anbefalt. Og nå jeg litt ivrig, så jeg har rett og slett ikke kopimaskin, så jeg kommer til å bruke denne brosjyren direkte og prøve så skånsomt som mulig, og teipe den fast og ta den av igjen. Og det 2 deler. Det fronten og bakstykket. Jeg begynner med fronten, så setter en teip. Så må vi ha målebåndet, og vi må ha en stift og en tusj. Nei, vi må ha tusjen nå. Så. Og så fra alle mål, fra og med livet og opp, så skal du bruke brystmålet, og under livet så skal du bruke hoftemålet. Så du setter altså stiften i hullet, nærmest, altså der hvor målet ditt og så legger du det kant i kant med disse linjene som går ut, og så markerer du ut så mange centimeter som står på den tegningen. Og der var det 15. Så var det 19. Det skal ligge helt parallelt. Jeg må bare sjekke en gang til. Ja. Nå 33. 35.
Sånn, oi, det gikk pinn ut. Jeg har lagt en pappplate under, sånn at det ikke stikker rett ned i bordet. Nå skal jeg bare sjekke at det ikke forskjøver seg. Ja, flott. Og 11, det er altså punktet for innsnittet. Og 19,5. Sånn, og nå skal vi under livet, og da er det altså hoftemålet som jeg skal bruke, så nå flyttet jeg pinnen til det riktige hullet. Og husk at markeringene skal skje på samme side av målebåndet som pinnen står på. Sånn. Den må sitte fast. Der, sånn, da har jeg merket opp alle. Det er kanskje litt vanskelig å se disse her prikkene rundt omkring, men det blir lettere når jeg begynner å dra det opp med linjal, regner jeg med. Så da er det noen rette linjer. Ja, da kunne jeg kanskje brukt en bue, men det er så korte strekk. Sånn. Og så skal det fungere sånn at du skal ha linjal på 3 punkter. Du finner alltid 3 punkter du klarer å ha på kurven. Og da kan du tegne deg ut til hele armåpningen for eksempel, eller den buen du skal tegne. Skuldersømmen og innsnittene. Så det er foran. Sånn. Og så er det altså frontåpningen på vesten. Det er ikke så farlig for meg, for jeg kommer ikke til å sy noe vest. Sånn. Da har jeg tatt fronten. Nå er det en del markeringer her jeg ønsker å gjøre, så nå må jeg fjerne mønsterdelen fra arket. Jeg kan kanskje tegne på først. Ja, for her er altså livlinjen markert for det punktet som det står 18 på. Og så ser dere der hvor knappene er plassert. Det er altså midt foran, så det er viktig for meg å vite. Og som regel i disse mønstrene, hvis du skal forlenge eller forkorte, så skal det gjøres i forbindelse med den X-en. Altså der hvor vi stakk nål gjennom på mønsteret. Men da tegner jeg altså den livlinjen som går der, og den skal gå altså parallelt med nederste kanten. Så tegner den inn der. Så var det innsnittet, det går på linjen som går rett ned fra brystinnsnittet på toppen og ned, parallelt med fronten. Så et eller annet sted der skal det et innsnitt, muligens. Ja, så må jeg markere sømmånene mine. Jeg liker å tegne de på forhånd. Så jeg tegner sømmån i siden og på skuldrene
fordi at jeg kommer til å klippe alt det andre ut på streken siden jeg skal bare sy en test. Så da blir det jo bare på skuldrene og i siden jeg skal sy sammen. Jeg skal ha 2 av dem. Jeg tegner ikke dette her innsnittet ordentlig, for jeg er veldig usikker på om jeg skal ha noe innsnitt der. Det mistenker jeg på figuren min at det ikke er nødvendig. Sånn. Da klipper jeg bare ut. Nei, vent litt. Jeg må markere mitt foran. Det går ned fra punktet her, altså senterfront. Akkurat når det gjelder det innsnittet her, så er det vanlig å så presse papyret sammen. Og akkurat lyden her har jeg lagt på etterpå, så nå presser jeg faktisk dette innsnittet feil. For det skulle jeg ha presset bakover mot skulderen og ikke fremover mot halsen. Men greit nok, dette er en test. Sånn, og da er det i gang med bakstykket, og da er det samme opplegget. Fest mønsterdelen med teip til arket. Sett knappenålen eller stiften i brystmålet ditt, og tegn av alle punktene fra og med livet og opp. Og når du har kommet rundt, sånn at du skal begynne på de punktene som er under livet, da må knappenålen eller stiften flyttes, sånn at du tar hoftemålet. Og så fjerner jeg forsiktig brosjyren min, for den vil jeg gjerne ta vare på. Og så tegner vi inn alle disse strekene, i hvert fall begynner med det rette. Så var det å få til en tilpassning. Og da stod det også i mønsteret at hvis det var ett mønster som kom litt sånn på skjeve punkt, så var det greit, da tilpasser vi. Og her trenger vi livlinjen bak, og her skal det også innsnitt. Så jeg markerer ferdig innsnittene bak, men jeg er usikker på hvor store de skal være, og bakstykket skal klippes mot brett. Og jeg legger til sømmon i siden på skulderen, sånn som jeg gjorde på forstykket. Så klipper jeg ut papirmønsteret mitt, og da er jeg egentlig klar til å gå i gang og klippe på stoff. Så her har jeg lagt mønsterdelene mine på bare helt vanlig bomullslerret. Så nå kommer jeg til å klippe ut, og deretter markere alle markeringene.
Det er viktig å klippe nøye når vi holder på med dette her. Og det er viktig at det sømmåned som du velger å legge til, at det er faktisk det sømmåned som du etterpå syr med. Og så bruker jeg sånn type kalkerpapir, eller sånn rissepapir. For nå skal jeg markere inn disse innsnittene, så da legger jeg det mellom stofflagene, for jeg har klippet ut dobbelt, og så bruker jeg et rissehjul, og så markerer jeg. Jeg har funnet ut at denne vesten skal jeg faktisk sy ordentlig, sånn som de anbefaler, bare for å sjekke ut størrelsen. Så da har jeg risset på ene siden, der kan kanskje se det, og så nå skal jeg risse på andre siden. Sånn. Ja, da har jeg fått risset på begge sidene. Og så tenker jeg at jeg må ta livlinjen. Og da gjør jeg det samme. Jeg risser først på ene siden, og så risser jeg andre siden. Altså snur papiret. Og jeg risser også denne linjen som går fra innsnittet og ned der hvor det muligens skal være innsnitt. Og så gjør du det samme med bakstykket, så du klipper ut. Jeg må være helt nøyaktig, for jeg må vite, jeg har lagt i 1 cm sømmånd, og det må jeg da bruke når jeg syr. Og så markerer jeg nå inn disse linjene, både livlinjen og der hvor innsnittet da kanskje skal være. Sånn. Jeg tror faktisk at jeg skal markere denne livlinjen med tusj i stedet for disse røde strekkene, sånn at det er lettere å se på film. Jeg gjør ikke det med brystinnsnittene, for de skal jeg jo sy. Så da begynner vi med å sy innsnittene, og når vi har sydd de, da bretter du stoffet dobbelt, og jeg bretter det nå sånn at jeg har innsnittet ut faktisk, for at jeg lettere skulle kunne teste på dette. Og da må du følge nøyaktig den streken som risset har laget. Og her kan du selvfølgelig markere med blyant eller merkepenn, akkurat sånn som du vil. Sånn, og så skal jeg sy skuldersømmene. Og så sammen med sidesømmene. Og da er det første innprøving. Og for meg da, så ser dere nå, og jeg har tatt på meg en litt sånn tettsittende genser under, at jeg tror faktisk at jeg ikke trenger de innsnittene foran, men hvis dere ser hvor jeg peker nå, så er det altså livet mitt og rygglengden der. Så dere ser det at det er jo betraktelig høyere enn den grønne streken. Så jeg gikk tilbake og løftet livlinjen bak, men jeg synes egentlig ellers at den sitter veldig bra, altså. Jeg var overrasket over hvor god passformen var. Så jeg skal løfte livlinjen et par centimeter, og så syr jeg innsnittene bak i ryggen for å se om det blir noe bedre. Og det ble det jo så absolutt. Nå henger dette stoffet litt på genseren jeg under. Men med de nye innsnittene nå, så satt den vesten veldig fint bak i ryggen. Og dette var jo også da det grunnlaget for å sy den blusen som jeg viser nå. Det var jo det å få denne vesten til å passe. Da visste jeg at jeg måtte gjøre det samme med livlinjen på den blusen og heve den et par centimeter, men at jeg kunne beholde de andre innsnittene som de var. Så dette her var veldig gøy. Jeg kan på det sterkeste anbefale dette.
nå har dere jo sett en kombinasjon av meg som viser hva jeg allerede har sydd, og denne første vesten. Men jeg må si det at nå når jeg har tegnet det som en mønster, jeg er ordentlig imponert altså. Jeg bruker kortere tid på å tegne ut et slikt mønster enn jeg gjør på å tegne av et vanlig mønster. Jeg bruker mye mindre tid på å tilpasse et sånt mønster enn jeg gjør på å tilpasse et vanlig mønster. Så det der å tegne mønsteret ut etter sitt eget brystmål og eget hoftemål, det er helt genialt. Og det er veldig overrasket over at ikke dette her har slått mer an enn det har. Nå skal det sies at denne pakken med mønster kommer ikke med noen sømbeskrivelse, men den kommer med veldig godt illustrerte tekniske tegninger hvor alt har en mening. Og inne i mappen så er denne, men i A5, jeg har kopiert opp min og laminert den, som forklarer hva alle symbolene betyr. Om det er forstykke, bakstykke, midt foran, hette, legg, røffel, spolero, altså hva som helst, glidelås, strikk, belegg, alt sammen står her. Og det er altså veldig enkelt å lese de mønstrene. I tillegg så må jeg nesten vise, for nå ser permen min sånn ut. Det er altså merket av, jeg tror det er 30 mønstre inni her nå, som jeg har tenkt å sy til meg og til mannen og til sønnen på snart 4. Og da begynner også mønsterprisen å bli veldig overkommelig når en bruker det. Så jeg kommer nå i lang tid fremover til å lage plagg fra denne boken. Og jeg tror også jeg da kommer til rett og slett å spille inn film om hvordan jeg syr sammen disse plaggene. Og det må du gjerne være med på hvis du vil. Så jeg håper at dette fenget interessen din. Hvis du har noen spørsmål om dette systemet, så må du gjerne stille det i kommentarfeltet her på YouTube eller i inspirasjonsgruppen min. Jeg får ingenting av Lutherlo for å gå gjennom dette med dere, annet enn at jeg har fått dette settet. Og gjett om jeg kommer til å bruke dette settet. Dette her, jeg gleder meg ordentlig. Det er altså noe av det morsomste jeg har vært med på lenge når det gjelder søm. Å tegne ut disse mønstrene og så sy klær som passer perfekt. Så det må jo bli navnet på neste kursserien min, sy klær som passer perfekt. Og velkommen skal du være.